Snart skal dere få oppleve skakke sanger på skolen deres. Musikerne i denne konserten byr på en rar verden. Her er sanger om vampyrer, farlige fisk og en dansende krokodille. Dette blir litt morsomt, litt alvorlig og litt uhyggelig. Musikerne er trøtte og sover når konserten starter. Så du må liste deg stille inn for ikke å vekke dem. Men foran de seng, der svever en gjeng spøkelser, ser du seiler omkring, opp, ned og i ring. Ute meg tur. Ja, det er nassen min jeg snakker om. Jeg kan ikke se min, men alle andre sin. Ja, det er nasen min. Og pine, blod og hat. Gud, så jeg elsker rotten salat. Rotten salat til formiddagsmat. Rotten salat til kveldsmat. Ja, sure sokker. Sure sokker. Servert med en liten klype salat.